Velkommen! Vi skal i denne filmen se på hva grenseverdien for en brøk blir når x går mot pluss eller minus uendelig. Måten vi skriver det på, det er lim. Og så skal vi la x gå mot pluss eller minus. Og så bruker vi symbolet for uendelig. Det ser ut som et liggende åttetall. Og uttrykket vi skal se på, det er seks x i andre. Delt på to X i andre, pluss fire. Her ser vi at hvis vi setter La X gå mot en veldig stor eller en veldig liten verdi, så vil telleren bli veldig stor. Og vi ser også at nevneren blir veldig stor. Men i nevneren så ser vi at det, det er jo det leddet som inneholder X, som har X som en faktor, som vi vil bli veldig stort. Dette konstantleddet 4, det vil jo ikke endres. Så det vi gjør nå, det er også å skrive om litt. Så igjen har vi ikke regna ut grenseverdien, så vi må fortsatt huske på å skrive xg mot pluss, minus, uendelig. Men det vi gjør nå, det er at vi ønsker også å dele alle ledd med x i andre. Både i teller og nevner. Det er lov. Så da skriver jeg seks x i andre. Så skal jeg dele på X i andre. Da gjør jeg det i telleren. Og så må jeg gjøre det samme i nevneren. Da får jeg to X i andre delt på X i andre. Jeg må også huske på å dele konstantleddet her. Fire delt på X i andre. Nå kan jeg jo få kortet bort. Her i telleren så går X i andre mot X i andre, og i leddet med andre, så kan jeg også forkorte bort denne her. Det vi ser nå, det er at hvis vi nå setter inn eh, pluss eller minus uendelig i nevneren på dette leddet her, sånn, så ser vi at eh, da vil vi jo dele på et veldig stort tall, så denne her vil gå mot null. Så når vi nå skal regne ut dette her, da setter vi X Lim x går mot pluss, minus, uendelig, på denne måten her. Og da ser vi at uttrykket vi nå skal finne grenseverdien til, det ser ut som følger. Vi har seks delt på to pluss fire delt på x i annen. Og da ser vi at da forsvinner dette leddet her. Og vi sitter igjen med seks delt på to, eller tre. Som da er grenseverdien for en brøk når X g mot pluss minus uendelig. Denne måten å løse det på, det er veldig vanlig. Og det vi faktisk finner her, sånn, det er en horisontal asymptote. og der ser vi at Hvis vi tenker på det her som et funksjonsuttrykk Når vi lar Xg mot pluss uendelig eller minus endelig, så vil funksjonsverdien gå mot tre.